Stefan Espeland, nok en seier og tre poeng. Deilig kamp her I forum. Veldig deilig. Viktig å få tre poeng og være fortsatt sterke her på hjemmebane. Husker jo kampen mot Lillehammer sist. Satt kanskje litt frykt I etter første periode til tross for ledelse denne gangen? Ikke frykt, men vi visste at vi måtte spille helt til, til matchen var ferdig. Sørge for at vi... holdt på de tre poengene, eller den ledelsen vi hadde skaffet oss I de tidligere periodene. Da. Etter jul har det vært bra fremover, skåret over 30 mål de siste kampene. Hvordan stemningen I laget når ting går veien? Det veldig bra stemning. Altså, vi spiller vårt flyte på bra nå, og da det resulterer I mål fremover, og så må vi bare fortsette å være tight defensivt. Produserer mye, viser seg på Gateligans statistikk. Første, andre og tredjeplassen Vålinga. Deg på tredje, Tobe andre og Alon første. Ja, det har dette inn bra. Og da, når vi skårer såpass mye mål, så ser det bra ut I poengstatistikker, så klart. Mange mål gjør at større sannsynlig for å vinne kamper. Vinner I dag også, tar innpå Stavanger. Hvor viktig de poengene I dag? Nei, det klart alle poeng viktige, men vi tenker ikke noe spesielt på tabellsituasjonen akkurat nå. Vi må bare spille bra hockey og sørge for at vi vinner hockeymatcher, og så får vi telle opp til slutt. Her I flyten nå, ny kamp venter lørdag. Spennende lokaloppgjør mot Asker I Askerhallen. Ja, vi synes vi har hatt bra tak på Asker egentlig, så vi må bare fortsette den trenden der, og så slår vi Asker på lørdag. Det skal være damenes aften, så får vise at det litt ordentlige mannfolk når dere tar turen da. Ja, ikke sant. Får på at det blir tre nye poeng der, og at folk tar turen og støtter dere, og at det blir flere mål fremover, både fra deg og resten av troppen. Det håper vi. Tusen takk.